Det beste du kan gjøre hvis du havner helt sånn uforvarende i kaldt vann, det er å forsøke å ligge mest mulig i ro fram til det kuldesjokket har gitt seg. Og når du begynner å puste normalt igjen, da kan du begynne å tenke på hva du skal gjøre videre for å berge deg selv.